Hei igjen, jeg heter Berit. Da skal vi fortsette litt på denne jazz-koreografien. Jeg fortsetter å vise den samme retningen sånn som sist, og så får dere bare gjøre det dere syns er best utifra det. Så, sist gang så kom vi opp fra gulvet. Høyre, venstre arm. Herfra nå så vrir jeg rundt og stikker, mens jeg ser bak, så lener jeg meg frem, tar armene frem. Så skal jeg nå løfte høyre bein og høyre arm. Opp, så kommer venstre arm etter. Jeg stepper tilbake, strekker venstre armen ut. Så løfter jeg høyre bein, venstre arm går over. Og så lener jeg meg sånn at jeg faller litt. Stepper frem og hopper høyre arm opp i taket. Brystkassa, tar den rundt hodet, flytter høyre bein etter, strekker høyre armen ut, lar den gå ned, se etter den, se over med hodet, så gjør venstre hånd, høyre hånd, flipper den rundt, så gjør jeg en liten løft på høyre bein, whoosh, hit, så går jeg der. Med arm og bein. Nå må jeg justere meg litt, sånn at jeg får plass. Så her. Så prepper jeg til enkel eller dobbeltbrøt. Rett inn i to spinn, eller gené på jazzspråket. En, to. Så satser jeg på høyre bein og hopper med venstre ut. Lander her nede.